vanskelig for oss å plukke ut noen selvfølgelig. Utrolig høyt nivå. Da har vi Ida og Gerd, som har vært dommere for BKM. Applaus. Men vi har da fattet en avgjørelse, og vi har delt opp litt rande i forskjellige grupper, hvordan de delegatene som vi vil se. De første, det er Hedda, Line, Ranne og Ronja. Det var en utrolig vakker dans, som vi er veldig rørt av, og det er step 4. Så har vi noen kunstneriske innslag som vi synes var utrolig flott. Epledukke, Synnøve Mjøen. En annen spennende var potetmannen, Katrine Horvli. Og den siste fra kunstutstillingen vi ønsker å sende videre, det er Broken Bombshell med Fanny Margrethe Karlsen-Vogny. Innenfor drama så har vi valgt en sketsj som heter «Vil du kjøpe lodd?» Jenny, Eline og Elisiv, eller... Eller Stengren, jeg vil ikke huske på. Stengren. Vi forstod at Jenny var syk i dag. Ja. Så ble vi utrolig rørt og syntes det var en veldig flott prestasjon av Øyvind og Oline, dagene. Flott og fengende, Blue Bossa, Andreas, Eivind, Håkon og Sigrid. Vi ble veldig charmert av Pink Panther, Imre Aalbu. Og så er det ingen tvil om at det var utrolig mange flotte kvinnelige solister. Og det var veldig vanskelig å velge noen der. Men til slutt så ble vi enige om at vi vil sende Loan videre. Someone Like You. Og den siste, det er også en kvinnelig solist, Martha Robertsen. Martha Louise Robertsen. Utrolig bra av alle sammen. Lykke til!